når jeg var guttunge, og bodde hjemme hos mor og faren min, så var jeg yngst av 7 søsken. Og etter hvert som de flytta ut da, så ble jeg alene om alle oppgavene, så jeg måtte klippe plen, og jeg måtte vaske opp, og gå i butikken, og gjøre masse oppgaver. Frø og plantemiddel, det skal vel strengt tatt ut i garasjen. Når jeg var 16 år, så syntes faren min at jeg var så utrolig flink til å hjelpe hjemme. Så han ga meg en sånn moped. Det var fantastisk. Jeg hadde jo bare hatt sykkel, sant? Syklet rundt og ble man ganske sliten av. Men moped kunne kjøre hvor jeg ville, hvor langt det enn var. Så jeg spente på meg gitaren. Og så kjørte jeg og gårde til Råde, for eksempel. Der var det masse ungdommer som pleide å samles en gang i uka. Og der spilte vi og sang og leste i Bibelen og ba og sånn. Jeg synes det var kjempegøy. Og så var det et sted ut med et rygge, der var det et ungdomskor som samlet seg. Og jeg fikk sitte i salen og høre koret synge og være sammen med ungdommen etterpå. Det var fantastisk! Til og med så tok jeg mopeden og kjørte helt ut til Tomter. Jeg er langt ute på landet. Der var det noen gamle folk som samlet seg i et bedehus og spilte gitar og trekspill og sånn. Jeg brydde meg egentlig. Jeg satt og koste meg. Nøte. Jeg fløy på møter og gudstjenester og sang og spilte. Mora mi lurte litt på om det kanskje ble litt for mye møter og gudstjenester og sånn da. Men det var jo ingen som tvang meg. Jeg hadde jo lyst. Jeg var skikkelig tørst. Og mamma fortalte at hun hadde det faktisk litt sånn selv når hun var ungdom. Og hun hadde jo ikke moped heller, så de gikk jo faktisk langt av gårde, på søndagsskolen og sånn. Det hjelper å være tørst, altså. Da får man liksom gjort det man har lyst til. Og jeg hadde så lyst. Jesus fortalte faktisk en historie om det her. Han fortalte at det var en mann som skulle ut og så. Han skulle så kornet sitt. Og da han sådde, så var det noe som falt ved veien der han gikk. Og så kom det noen fugler og spiste opp. Så det ble ikke noe av det han sådde der. Og så var det også noe som falt på steingrunn, det vil si det var lite jord der. Så det fikk ikke slå rot, og det fikk ikke vann nok. Så det skjøt fort opp. Men så fort sola steig, så visna det igjen. Og så var det noe som falt blant tornebusker. Og det vokste opp, men tornebuskene vokste også opp sammen med det og kverte kornet, så det ble ikke noe mer korn av det. Men noe, det falt i god jord, og det fikk vann nok, og sol nok, og næring nok, og det vokste opp. Og det ble ikke bare noen få korn, det ble masse korn av det lille han sådde. Vennene til Jesus, de skjønte jo hva Jesus sa, at korn som havner i jorda og blir liggende, det blir til mer korn. Men de skjønte at Jesus mente noe mer med det han sa, og det skjønte de ikke. Så når kvelden kom, så spurte de, Jesus, hva mente du egentlig med den historien med han såmannen? Og da sa Jesus, jo, det kornet som faller i jorda, det er alle ordene som kommer fra Gud, som for eksempel Bibelen. Ok, sa vennene til Jesus. Kornet er lik ordene. Ja, og når kornet faller i jorda, da er det det samme som når ordene fra Gud kommer inn i hjertet til dem som hører på det. Ok, sa vennene til Jesus. Og Jesus han ville ikke at noen skulle gå glipp av noe av det som Gud har å si og gi. Og denne historien, den handler om at vi må ha Guds ord. Akkurat som vi må ha mat. Hvis ikke så dør vi.
eller vi får mangelsykdommer, så må vi ha disse ordene fra Gud. Han sa, mennesket lever ikke bare av mat. De må ha alle ordene som kommer fra Guds munn. For hvis du sår korn, så blir det korn. Men hvis du sår ord fra Gud, hva blir det da? Jo, det blir noe alle mennesker må ha. Det blir glede. Det blir kjærlighet. Det blir fred. Det blir kraft. Det blir håp. Det blir lys. Alt det kan disse ordene bli, hvis det får ligge lenge i hjertet, og det får begynne å gro. Da kan det bli det alle mennesker må ha. Så Jesus sa, ingen må gå glipp av det. Og fortellingen som Jesus fortalte, handler om at det går an å gå glipp av det. Det første stedet som kornet falt, det var ved veien. Og der kom jo fuglene og bare tok det vekk med en gang det var kommet på veien, så det ble jo ikke noe mer korn. Og Jesus han sa det at fuglene, det er djevelen. Han er jo livredd for at vi skal få tak i de ordene som kommer fra Guds munn. For det kan jo bli liv, det kan bli glede, det kan bli fred. Og vi kan jo bli Guds barn av å høre på Guds ord. Og det vil jo ikke han. Så han tar det vekk på en gang. Og hvordan gjør han det? Jo, ved at vi ikke forstår det, for eksempel. Hvis vi leser i Bibelen, så skjønner vi ingenting. Vi trenger en forklaring. Eller vi sitter på møte på gudstjeneste, og så blir det sagt mye, og så skjønner vi ikke hva de sier eller hva de synger. Og da er det jo sjans for han til å få tatt det bort med en gang. Det er viktig at vi forstår det vi hører. Det andre stedet som kornet falt, det var der det var veldig lite jord. Og da vokste det fort opp og var veldig happy. Og det kan være de gangene vi på leir for eksempel, og vi skjønner alt som blir sagt, og det kul musikk og masse lys og lyd og gode venner og allting. Og så kom det hjem fra leir, og så er det vanlige hverdagen igjen, og kanskje vanskelig å lese Bibelen, og vi skjønner ikke det som blir sagt, og så visner det igjen. Eller de gangene hvor noen har oppdaget at du er en kristen, og kanskje ikke du synes det er så lett å si at du er det. Kanskje noen har sett deg utenfor kirken, og så sier de, er du kristen, eller tror du på Gud, eller? Var du kirka, eller var du ikke kirka? Og da kan hende vi synes det blir litt tøft, og så visner det hele. Fordi det blir for vanskelig å si at ja, jeg er kristen. Det tredje stedet som kornet falt, det var blant tornebusker. Og kornet det vokste jo opp, men tornebuskene vokste opp de også. Og så kverte de kornet. Det ble ikke noe av det. Og disse tornebuskene, sa Jesus, det kan være alle bekymringene vi har. Jeg sa, ja, jeg hører hva du sier. Guds ord gir glede og fred og liv og lys og kraft og alt det der. Men det er så vanskelig akkurat nå. Livet er ikke lyst, og jeg har ikke noe glede, og det er ikke noe kraft. Og da blir bekymringene enda større enn de ordene du får. Så det er ikke plass. Det er ikke plass til noe glede og lys og liv. Det er bare fullt av bekymringer. Men Jesus sa også at disse tornebuskene, det kan også være det at jeg trenger ikke de ordene fra Gud, jeg har alt. Det er fullt her fra før. Jeg har det jeg trenger i livet. Jeg har glede, jeg har mat og klær, og jeg har ting jeg holder på med, og jeg har ikke tid til å gå i kirka, og jeg har ikke lyst til å drive med det. Det er allerede fullt. Men det er jo ikke sant. Jesus sa, du må ikke gå glipp av det. Du må få tak i det. Du trenger hvert eneste ord. Det er som en mat. Vi må ha det. Bare må ha det. Men det siste stedet som kornet falt, det var i god jord. Dyp og varm og fin jord. Det fikk næring fra sola, fra regn. Og så vokste det opp. Og så ble det ikke bare ett korn. Det ble veldig mange korn. Og ordene fra Gud da, de vokser i hjertet vårt. Og hvis hjertet vårt er god jord, så blir det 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 egentlig var ment å bli. Glede, kraft, fred, lys. Alt det vi må ha, bare må ha. Og det er ingen andre som kan gi oss det bedre enn Gud og Jesus og den hellige ånd. Du er Gud, kjærlighet, og du står fast på ditt ord. Din trofasthet er stor og
Så hvordan jord vil du være? De fleste vil nok være god jord. Men hvem det som bestemmer hva slags jord du skal være? Hvem det som bestemmer om du skal være god jord eller dårlig jord? Det jo du selv. Det du som bestemmer, så når du hører ordene og ikke forstår det, så må du spørre hva betyr det? Og når du hører ordene, så tenker du, åh, det her blir kjedelig. Da må du bare skyve alt annet unna og si, nei, jeg må ha det, jeg må ha det. Selv om de spiller trekspill, eller om det kjempekjedelig, jeg må få tak i det. Og hvis det du som bekymret, da det du som må legge bekymringen til siden og tenke, jeg skal prøve det. Jeg skal ta tak i at det lys, at det glede. Det jo det jeg trenger nå, midt i alle bekymringene mine. Og hvis du tenker at, jeg trenger ikke det der, for jeg har alt, så vet du, det ikke sant. Du trenger hvert eneste ord du kan få fra Gud. Jeg har ikke alltid vært god jord. Det mye som Gud ville gi til meg og si til meg som jeg ikke har tatt imot. Men da jeg var 16 år og kjørte moped, da vet jeg at jeg var god jord. Vet du hvorfor? Jeg var så tørst. Jeg ville ha det. Jeg lyttet gjerne. Jeg leste gjerne, og jeg tok det inn. Og da fikk jeg veldig mye ut av det. Så hvis du føler at du ikke noe god jord, hva kan du gjøre da? Jeg tror den beste måten å starte på, det å be til Gud og be til Jesus om å få være god jord. Da tror jeg det en knallbra start. Og det så utrolig viktig, for det kan skje veldig mye som gjør at vi trenger å ha drikket masse av Guds ord og spist masse av Guds ord. Jeg vet ikke om du husker det, men for en tid tilbake så fyltes hele Domkirketorget i Oslo seg opp med massevis av blomster. Fordi det som skjedde på Utøya med alle de ungdommene som døde. Hvor var det nordmennene kom da? Jo, de kom til domkirken. Der hvor man hører om Gud, der man hører om Jesus. Når det skjer sånne fæle ting, da skjønner vi, det ikke penger vi egentlig trenger, det ikke ting vi egentlig trenger. Det ordene fra Gud. Mennesket lever ikke bare av brød, men av hvert ord som kommer fra Guds munn. Matteus 4:4. En sånn der bak filmen til. Så hvis du ikke synes du noe god jord. Nei. Så hva slags jord vil... Nei, det har jeg sagt, ja. Jeg heller har ikke alltid vært god jord. Ting som har blitt sagt som skulle til meg. Nei. Jeg ville høre, jeg ville forstå. Men det ikke alltid jeg har vært god jord, jeg. Jeg leste, og jeg hørte, og jeg tok det inn, og jeg fikk så mye ut av det. Og... Hva skal jeg si nå?